Ja, riktig god lørdag. På grunn av kapasitetsproblemer så kommer værbloggen ifra Merida litt sent i dag. Dere har jo allerede sett bilder fra tidligere i dag da. Nå har det kommet bitte litt skyer inn. Det er over 30 grader, så det gjør ikke egentlig så mye. I morgen skal det vist bli over skyet. Håper ikke det skjer. Man har lyst til å ta en tur til Medellin. Dere får i hvert fall se langtidsvarslet nå. Etter det kommer kaffebloggen sin å levere fra Stavanger. Ha en riktig god lørdag. Ja, riktig god morgen og velkommen til nye kaffeblogg. Det er en god morgen. Det er ikke det at det har vist vært tilgjengelig noen dager nå. Men jeg ble først opps på det nå i morges. Du vet, meg og PC er et problem. Jeg har jo bare et Mac-verk av en PC. Men i dag så... Ja, ble i godt humør, rett og slett. Ja, været også. La meg se været først. Ikke så verst. Endre ut og gå morgentur. Ja, vil jeg vel endre seg bli redaktør for Spania nytt. For det er en av de gode nyhetene. Spania nytt er tilbake igjen på nettet. Og Agder-avisen også. Og ja, nå bor jo jeg litt langt vekk fra Agder til å være aktive i Agder-avisen, men jeg skal nå klare å bidra med en del utenriksstoff. Og kanskje politiske kommentarer. Jeg liker jo å være politisk kommentator. Jeg er Spania Nytt, og Agder-avisen er tilbake på nettet. Det er to veldig, veldig gode meldinger å få. Jeg visste det var noe på gang, altså. Men, vet, ingen av de avisen har noen gang fungert på mobiltelefon, så jeg kom ikke på å prøve. Jeg visste det var noe som foregikk mens vi var ute på tur. Men jeg kom ikke på å prøve en gang. Så i går, så satte jeg da på PC-en, sånn at den fikk oppdatere alt. Du vet hvordan det er å starte en PC? Men først så må du si ja til alle disse her nye installeringene han vil ha. Han vil oppdatere ikke bare Flash Player og Java. Så vil han installere sikkerhetsoppdatering og til og med advare meg mot det der viruset, det som holdt filene sånn, i ransom. Til og med det fikk jeg advarsel mot. Det var jo forrige helg det. Jeg er ikke noen PC-bruker. Men nå må jeg visst få meg PC, for Gjettom har lyst til å begynne å bruke disse verktøyene igjen da. Spania nytt spesielt da. Agder-avisen, den er der allerede en god venn av meg som nå får en liten halvtime skrev på Facebook at den kunne han godt tenke seg å være med å oppdatere. Kanskje du tar hovedjobben med det? Så blir altså jeg med å skrive politiske kommentarer i Agder-avisen og sånn. Så tar du. Ja, du vet hva vi snakker om. Jeg vet ikke om du vil ha navnet ditt her i kaffebloggen. Det må du også si, om jeg kan si hvem du er i kaffebloggen. Jeg avslører jo alle folk i kaffebloggen. som skal ta seg av hovedoppdateringen av Agder-avisen. Eller så er det mye dritt også i verden, altså. MDG, de har jo årsmøte. Jeg synes de er morsomme å høre på. Altså, de ville jo da bytte ut 200.000 oljearbeiderstillinger neste år. Og så ble de da spurt, ja, hva skal disse begynne å jobbe med da?
Jo, de kan utdanne seg til yogainstruktører, sier de. Så nå får vi altså 200 000 yogainstruktører i Norge. Det er MDG-politikk. Veldig, veldig bra. Det er et temmelig bra fjerne. De vet ikke hva en hamburger er. En hamburger, det er et stykke oksekjøtt med brød over og under. Og så skal det være, det skal jo være godt også, da. Altså, de snakket om Big Mac som et forferdelig produkt. Og det synes jeg også, for det er overstekt. Men det er noe tross alt oksekjøtt, så det er en hamburger, det som MDG angriper. Men vet du hva de vil ha? Noe sånn soya-produkt med alge. Altså, jeg fikk ikke notert helt, men algeburger noterte jeg. Altså, og den koster omtrent dobbelt så mye som en Big Mac også, da. Så hvem i verden vil kjøpe en algeburger? Altså, det er ikke mulig å lage en algeburger. En hamburger, den inneholder oksekjøtt. Hverken mer eller mindre. Er det grisekjøtt igjen, så er det ingen hamburger. Ikke sant? Der er en der som har hatt en morsom diskusjon. Ja, morsom og morsom. Hvorvidt det var skinke i hamburger. Det er heller ingen hamburger. Altså, oksekjøtt mellom to brødstykker, det er en hamburger. MDG er helt på trynet. Ja, det er mye annet jeg kunne sagt om MDG som er... Ja, nei, jeg gidder ikke. Altså Hansen, jeg skal ikke sitte og skjelle ut han. Men han parkerte vel SUV-en sin en kilometer ifra lokalet de skulle ha årsmøte i, og fant fram sykkelen og syklet til landsmøte, for alle kom på sykkel, og det så ut som flere av de var veldig lite vant med å sitte på sykkel. Men så passerer Norges transport på sykkel da. Altså i Stavanger for eksempel, hvor det regner så mye. Til og med i dag regner det i Stavanger. Så dagen starter jo fint i Stavanger, men da kommer regn i ettermiddag, regn i morgen. Og så i overmorgen kommer det oppholdsvær da. Men altså, du kan ikke tvinge folk ut på sykkel i regnvær. Altså, hva planet er det MDG bor på? Men en annen ting. Halvparten av året er det snø på norske veier. Skal du sykle på snø og is? Det er jo galskap. Men jeg er selvfølgelig enig i at det er for mye plast i sjøen og sånt. Det er en ting vi kan takke MDG for. Det er at de stjeler såpass mye stemmer ifra Venstre at Venstre forblir under sperregrensen. Vi hadde MDG nå på landsmøtet nå i helgen vedtatt å legge seg selv ned, så hadde det gagnet Venstre, for da hadde Venstre kommet opp over sperregrensen. Og det hadde vært flere såkalte grønne representanter på Stortinget. Ikke så voldsomt interessert i for mange grønne representanter på Stortinget. For det at de er jo... De er ikke våre venner. De prøver å gjøre det jævligst mulig for oss. Bare se hva Venstre gjorde med Rygge og befolkningen der. Ja, ikke minst priserne på flyreiser. Altså, hvorfor skal det være så sinnssykt dyrt å reise? Altså, vi får ikke noe støtte engang, altså, til å reise. Vi som har helsemessige grunner til å måtte bo i utlandet. Får ikke noe støtte, det er sånt. Så det er dyrt nok, altså, vi trenger ikke Venstre. En annen ting som både Venstre og Miljøpartiet De Galne, nei, Grønne heter de vel egentlig fremdeles, sorry, MDG og Venstre, altså, de har jo da snakket om denne Portugal-modellen som de påstår å være for. Det gjør de foran hvert valg, men de gjør det aldri ellers. Har du hørt sist de snakket om Portugal-modellen? Ja, det var før valget, det er valgflesk. Kommer sikkert de gjør det til høsten også. Så ja, vi vil innføre Portugal-modellen i Norge. Men ikke tro på det. Det er bare valgflesk. Bare valgflesk.
Eller så hørte jeg jo litt på politisk kvarter også, bare bittelitt. Jeg må vel spole tilbake på radioplayeren for å få med resten, men det går jo fint, den må jo ha med hele politisk kvarter. Men regjeringen, de sier at de vil støtte gründere. Det er jo noe nytt da. Altså, hva med oss? Hva med oss? Vi fikk ingen støtte, altså. I stedet så fikk vi noe sånn som det der. Det var det regjeringen den gangen gjorde mot oss når vi var gründere. Vi lagde Norges beste lokal-tv-stasjon. Jeg så på trynet hele denne norske politikken. Det kommer da sikkert å stå mye om i både Spania-nytt og Agder-avisen. Ja, gjerne ikke så mye Spania-nytt. Ja, for det, det passer gjerne ikke der da, men i Agder-avisen i alle fall. Hvis du er usikker på adressene, så er det altså agderavisen.com, og så er det Spania-nytt.no. Det er jo relativt enkelt og greit. Foreløpig så er de nok så tomme, eller det er litt dårlig sånn testartikler, men det kommer mye etter hvert. Jeg vet ikke om jeg har så mye mer å si og skrive noe her om Arbeiderpartiet, men jeg vet ikke om jeg vil si det. Og det er at det da... Nå begynner det å stige her også. Jeg kan skjønne problemet. Jeg kan ikke utsette meg for den slags terror, det å snakke om kulturpolitikken til Arbeiderpartiet, for den er virkelig, virkelig, virkelig destruktiv. De har ingen kulturpolitikk. Deres politikk er å forby ytringsfrihet, det er Arbeiderpartiet. Da har vi jo et problem da. Har vi noe parti vi kan stole på? Har vi noe parti det går an å stemme på? Pensionistpartiet er veldig små. Men hvis mange stemmer på de, så kan de jo bli nok så store. Pensionister og uføretrygde trenger i hvert fall noen som står opp for deres rettigheter. Så dere det siste statsbudsjettet til Høyre og Fremskrittspartiet? Altså, det er jo bare rikingene som får skattelettelse. Oss fattige, vi får ikke 5 øre i skatteletter. Altså, det er helt på trynet hele det der regjeringsgreiene. Og så er det jo sånn at det alternativet med Arbeiderpartiet er jo enda verre. Så jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Nei, prøv å stemme pensjonistpartiet, og så piratpartiet. Piratpartiet, de vil ha personlig frihet. De har ikke sagt noe om Portugal-modellen, men i og med at de vil ha personlig frihet, så er de sikre for Portugal-modellen. Kanskje de til og med går enda lengre, kanskje de vil gå inn for full legalisering. Det hadde jo vært veldig hyggelig. Og så er de for fildeling, noe Venstre og hevder ved da. Men Venstre har jo aldri frontet den saken, mens det er en viktig sak for Piratpartiet. Fildeling skal være lovlig, og rett og slett, ja, det er et fantastisk bra parti, så bare sett dere inn i programmet til Piratpartiet. De fortjener rett og slett å få statsministeren, og kanskje da med pensjonistpartiet som et støtteparti, så blir det PPPP, det er veldig bra, det vil vi ha. Nå tenkte jeg at det var langt nok, vi er oppe i 13 minutter her nå, så det er vel på tide å se på været i Stavanger, som i dag starter bra, og så går det over regnen, og så skal det regne i morgen, og så skal det være oppholdsvær og sol i overmorgen hvis alt går etter planen. Ja, og etter været i Stavanger, så får dere se en liten reisebrev ifra Malaga. Ifra Malaga by. Jeg har jo ikke lastet opp noe særlig fra Malaga by tidligere, for de gangene vi har vært, det har jo vært sånn, hverken et mobiltelefon eller videokamera.
Jeg har jo kjørt forbi Malaga bortimot 100 ganger på sånn ferie forbi på motorveien, og da ser jo byen ganske stygg ut, og ja, de bygningene som ligger i utkant av Malaga, de kan virkelig skremme skrubben fra å dra til Malaga. Men inne i sentrum så er det jo en annen opplevelse. Nå hadde ikke vi all verdens tid i Malaga, så det ble litt kort. Men altså, etter være i Stavanger, så kan dere se litt ifra Malaga sentrum. Ha en riktig god lørdag, alle sammen. Stavanger, the most beautiful city. Ja, det ser jo for så vidt fint nok ut, det første bildet fra Stavanger i dag. I går var det jo ikke så verst vær, men i dag er det meldt regn, og ja, det blir bare små solgløtt. Og regnet det skal fortsette i morgen også, så det er jo ikke så alt for mye å glede seg over i Stavanger, dessverre. Hva været på sikt blir? Om 3 dager så blir det kanskje sol. Det viser ikke på langtidsvarslet her da, siden vi har bare 2 dager med. Jeg skal se om vi kan klare å fikse det, sånn at vi kan ta med langtidsvarslet for en hel uke, sånn som vi gjorde før. Inntil videre får dere ha en god dag med kort langtidsvarsel i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut, du ikke lov vært som det. Ja, hola amigos. Her ser vi tilbake igjen i Merida etter en studietur på en ukes tid. Siste dagen har vi vært i Malaga. Der lå vi på et sånn hotell, er vel egentlig feil ord. Det er en sånn hostal med sovesaler. Og de har 4-mannsrom og 6-mannsrom og 8-mannsrom og ligger midt i sentrum. Og det var egentlig ganske greit. Ikke noe sånn luksus på noen måte, men de hadde bar med selvbetjening og spisesal med selvbetjent kjøkken med kaffetrakter og vannvarmer og kokeplater og muligheter til å lage mat hvis du ville det. Og egen takterrasse også. Skal vi ikke bare se hvordan det så ut? Jeg vet, derfor må du filme noe heller. Den er ikke min til å skjønne. Jeg sikkert mente at jeg måtte begynne å filme nabohuset til hotellet. Som jo er i litt dårligere forfatning. Her er vi oppe på takterrassen. Så den er jo veldig sleden. Det var en skikkelig koselig plass å sitte og slappe av når solen holdt på å gå ned. Så det var ikke så dumt som det ser ut til. Det var ikke det. I stedet for å betale en formue for et hotell, så var det et greit alternativ. Ellers så kunne vi bodd langt, langt ute fra sentrum, og da måtte vi ta taxi. Og da går jo vinningen opp i spinningen. Nei, så det var egentlig greit nok dette her. Skal vi se hvordan det så ut i området rundt da?
Og da startet vi i det smøve hvor hotellet lå, og så panorerer vi ut i hovedgata. Det var jo ikke akkurat langt å komme seg til sentrum, kan du si. Rett nede i gata der, så var det rett en plass med et gedigent tre. Og en ok nok frokost. Bar. De åpnet litt sent, de åpnet ikke før ni. Eller, ja, de åpnet i hvert fall ikke syv. Sånn at det ble jo ventet på å få frokost og kaffe der da. Men det var jo ikke langt til et alternativ som kunne starte på. De driver jo pusset opp da, og her er det et bygg som bare fasaden står igjen på. Men se på takterrassen på det huset med siden av der. Det er det galneste jeg har sett. Det var en gang en terrasse. Ja, her er teatret til Cervantes, og med siden av den er det en fin park. Jeg vet ikke, det er ikke vits å overkommentere dette, er det det? Så jeg sier bare litt der det er nødvendig. Jeg kalte vist dette for en park, men det er jo mer en plasa med trær på. Noen vanvittig farget trær. Og så et monument som jeg ikke har satt meg inn i hva det står for. Mye av gågaden er belagt med blank polerte stein, som må jo bli sinnsvagt glatt hvis det regner. Men regn var det heldigvis ingenting av de dagene vi var i Malaga, så vi sklei ikke på disse her polerte steinene. Her ser vi Alcazaban i Malaga, og foran den så ligger det et romersk teater. Ja, bildene forklarer seg vel selv, så jeg trenger ikke si så mye mer enn det, tror jeg.
Dette er hovedmuseet i Malaga, og foran det er det en del palmer med en litt sånn spesiell vekst. Skjevere, så høye palmer har jeg aldri sett. Og tvers over gaden for det, så er det en fin park. Så det er mye fint i Malaga. Det er mye stygt i Malaga også, men det er tross alt veldig mye fint. I likhet med Sevilla har Malaga også en rekke hestedrosjer, om ikke i så stort omfang som i Sevilla. Men priserne er nok like dyre som vi sto over det tilbudet. Jeg tok heller ikke det store pariserhjulet. Ja, det er jo egentlig mer å ta seg til i Malaga enn dette, men vi hadde begrenset tid. Så nå er vi tilbake, på vei tilbake til hotellet. Og det er vel det siste dere får se fra Malaga i denne omgang. Men kanskje vi drar tilbake en senere anledning. Ja, mer enn det har jeg ikke filmet. Så det er ikke mer. Men videoen er ikke helt slutt. For de meget spesielt interesserte så kom det litt fra kjøreturen fra Malaga til Mérida i dag. Og da satt vi og hørte på VG sin podcast som hette... Ja, hva hette han? Krimpodden hette han vel. Så handler det om Jensen-saken. Så det er på lydsporet her da. Forebyggende arbeid, dialogmodellen, bekjempelse av kriminalitet, vi må ut på gata. Altså, så hvis noen som ikke får noen saker fra rettssalen hører på det, så er det, så er, det er ikke et bilde av en kynisk politimann som har sittet med armene i kors og latt kriminalitet skje i øst og vest, og som har vært mest opptatt av å
at det skal kunne forekomme. For det skurrer jo på den andre siden. Altså, han er engasjert, han er en veldig dedikert politimann. Og så skal han liksom på siden ha bidra til å importere nesten 14 tonn med hasj. Er man en kynisk hasjsmugler, så holder man seg vel litt i ro og ikke så profilert. Jeg skulle nesten tro det. Vitnemålet i går fra gammelskjefenes Einar Aas, som var egentlig aktoratets vitne, da, som skulle være på en måte et nærmest kronvitne. Det kom ut mye godt for Jensen der. Det viste at han i hvert fall, hvis han ble dømt til tiltalen, så han i hvert fall driver med andre ting i tillegg til hasjsmugling og smøring i den tiden. Det var delvis bra, fordi at man kan ikke unngå å gå i hverandres bed. Man kan ikke unngå at en av partene stiller nesten alle spørsmål med temaet. Stringent og godt opplegg, og man driver gjennom, enten det er avhør av tiltalte eller at det er vitneavhør, at man driver dette gjennom. Og så synes jeg også at man har en del å gå på når det gjelder presentasjon. Fordi at man i spesialenheten, særlig, har en god del poenger. Ja, det finnes jo noen bevis her, men ingen av de der fellene skal sies. Men det finnes jo bevis. Uten bevis er det ingen tiltale. Så det er jo ikke sånn at det er et uklart landskap her, da. Men jeg synes jo spesialenheten ikke klarer alltid å få de godt nok frem, og at de drukner litt i en slags kjøreplan og noen tidslinjer, og man klarer ikke få de gode poengene ordentlig frem, da. Denne saken dreier seg jo om at Jensen da skal ha meldt ifra til Kappelen inn til Norge. Når setter det i sammenheng med tekstmeldingene mellom Jensen og Kappelen? Og se på innførselen, og se, og det er mulig at retten, for det som er også kompliserende, at vi sitter ikke med alt som retten sitter med. Retten har fått en tidslinje som ikke vi har fått se. Og det er mulig at den tidslinjen er på den måten, men samtidig da, så skal det bevisføringen retten være muntlig, og da skal man jo kunne presentere saken på en sånn måte at man lett fattelig forstår det. Jeg mener jo det, at man burde ha gått gjennom og satt kanskje da en gitt dag, da vi går innom 9. februar for eksempel, så var det ting som skjedde. Få da opp hva skjedde, hva drev Kappelen med, hva drev Jensen med, hva var ressurssituasjonen i politiet, hva slags tekstmelding ble sendt, så man ser det bildet tydelig, og det synes jeg drukner litt. Og jeg tenker jo, hvis dette blir erfarlig jurister som denne domstolen vil ha, både Heger og Solberg, som er fagdommer i denne saken, er jo vant til dette med bevis, vant til å vurdere, se sammenhenger på en helt annen måte enn kanskje en tilfeldig trekt sykepleier eller journalist. Det høres jo i denne saken her, og så er jo meddommeren. Og jeg tenkte på det i begynnelsen, da skulle ikke at det var fryktelig forvirrende. Hvis jeg var meddommer, så ville jeg slite i begynnelsen, jeg slette litt selv, og få titel og overskrift på hva aktoratet holdt på med. Men det er jo ikke bare lekdommerne, og for så vidt vi, som lurer på hva som skjer her. Kim Heger, rettens administrator. Ja, han griper ofte inn, ja, og så sier han rett og slett aktoratet, hva vil han nå, hva er liksom... Og det er jo litt kritikk av aktoratet, da, for at de kunne jo starte med titel og en gress, som oss journalister gjør av det. Det er paradoksen av Einar Aas. Jeg mener jo at det snakker om å understrekes av at det er et forbedringspotensial her. Når Einar Aas, da en av hovedvittnene til aktoratet, har holdt på en times tid, halvannen til etter pause, så sier jo... Og mest har ikke fått snakket det, helt tatt. Ja, og da har aktoratet gått gjennom da noen punkter med han, og så sier Kim Heger da, hvor er det vi skal nå? Og det er klart, det er steinpaks. Det er komplisert, og jeg skjønner det, for det er en vanvittig mengde informasjon som skal fram. Så jeg vil tro at aktoratet ved en ankeforhandling vil være bedre rustet og kanskje komme med en litt annen strategi. Kim Heger, dommeren, er vel den som har fremkallet mest latter i sal 250 også? Ja, han er jeg synes han er en herlig type. Han er en dommer som er litt, kanskje utenom den vanlige, det man forbinder med dommer, fordi at han har en kjapp replikk. Samtidig så er han utrolig skarp og våke, altså et dommer skal våke over saken. Og for meg så er Kim Heger selve begrepet på akkurat det å våke over saken. For han er hele tiden på jakt. Han sitter ikke bakover i stolen og venter på at han skal få servert ting fra partene, som noen dommere kanskje gjør. Han er på hele veien. Stiller spørsmål både underveis og etterpå, og tar tak i... Du stiller en dumme spørsmål, som vi sier hele tiden, og det er en lettelse, for da stiller du spørsmål som alle sammen sitter og lurer på, og får ryddet opp. Og så ser jeg også at det er ganske mange vittner i sakene som ikke vil snakke i en særlig grad, for at de er redd for å inkriminere seg selv, det kriminelle, for eksempel. Og de har startet liksom dagen i vittneboksen, og så har de sagt at de ikke skal si noe, så får aktoratet ingenting, men Heger,
lirka ting ut av dem. Hvordan sier, gjør han det? Jeg sier sånn, ja, men sett deg ned nå, så skal vi se hvordan det går, og det er greit, du har ikke noe plikt til å svare her i dag, men vi kan se, og så kjenner litt etter litt, og så virker det også som, som for eksempel Jensen da, har tiltro til dommeren, og det er bra, og han åpner seg mer for dommeren, når dommeren kommer med oppfølgingsspørsmål, enn når aktoratet har stilt en spørsmål for dere, det er jo ganske dårlig stemning til tider av året. Mm. Han er ganske underfundig, han sier ikke, kan si til vittnet at, ja, sett deg ned, så får vi se hvordan det går. Mm. Og så, hva jobber du med da? Så kommer det kanskje et svar fra vittnet som ikke vil si noe. Ja, for det er jo ufarlig. Ja, og så sier jo da Hegge, ja, se der, det var kanskje, det gikk jo bra. Det var jo fint. Og sier han, det er ikke noe farlig å svare på det her. Skjønner at det virker han i vei, og det har vært vittner som, Astrid sier, som har vært egentlig sagt det jeg vil ikke forklare meg. Visor som skulle vittne hele dagen inne i sal 250, og da var det en skoleklasse som ofte er inne i salen her, som følger rettssaken. Og da sa Heger at, ja, dette er vel ikke den mest spenstige dagen dere kunne valgt. Nei. Og det er litt kritikk av aktoratet der også, for det virker som Heger av og til synes det tek alt for lang tid å komme frem til poeng, og at han blir lei av gjentaget. Så jeg vet ikke hvor mange ganger vi har fått lest opp de forskjellige sms'ene i morgen. Nei, det blir jo liksom å slå inn kanskje etter hvert av åpne dører mange ganger, og du ser jo Heger er veldig tydelig på det når han mener at jeg har faktisk fått det med meg, eller vi har fått det med oss, så det er ikke vits i å komme med. Nei, da rådde vi opp 10 eller 12 dager over tid, tror jeg. Nå er det kanskje begynner å bli bra igjen, men vi bruker lang tid, altså. Mulig vi er av sjur nå. Ja. Dere var litt inne på det. Det har dukket opp en del, hva skal jeg si, kriminelle, eller i hvert fall folk som ikke er, som i hvert fall har mistankens lys hengende over seg. Blant annet de som har vært i dette såkalte hasj-nettverket til Gjermund Cappelen. Øystein, hva er fellesnevneren for de folka her? Fellesnevnerne er vel dårlig hukommelse. Veldig dårlig hukommelse og lite vilje til å snakke. Og så er vel også fellesnevnerne at de er... ja, de framstår som tilsynelatende egentlig vanlige folk, men du bærer fortsatt at det er et kriminellt sinnelag der. Altså, de sitter jo da tiltalt nå i en ankesak i lagmannsretten. Flere av dem er dømt til lange straffer og forsikret det da nå igjen hvis de blir kjent skyldig. Opp til 13, 11, 12, 13 års fengsel, så det er en... Men det er jo hasjligaen til Cappelen da, som har knytninger til han. Jeg var jo borte i Borgerting lagmannsrett der de sammen har gått samtidig med Cappelen Jensen-saken. Og hør på dem en dag. Og det som er litt rart er jo at de er jo dømt opp til 16 års fengsel, men de er jo på frifot, fordi at det er en ankesak, sant? Og den karen gikk jo liksom inn på øvelsen og sa at han kanskje skal han øre i lunsjen, og så gikk de rundt på gata, og så han ene av dem, de er jo dømt til mafia-paragrafen, de er dømt til mafia-paragrafen, fire av dem da, altså for å ha på en måte drive et kriminellt og organisert samarbeid. Han ene av dem, han ble hjemme tatt i Trondheim i jula i år, med 300 000 negrav, da 1,5 million på hotellrommet, og det var vel en mistanke om at han prøvde å kanskje rømme det, men han er fortsatt på frifot. Men så Jensen også sitter tiltalt for en av de mest alvorlige sakene i norsk politihistorie. Han går til og fra tinghuset som en fri mann. Nei, det skurrer for mange, Øystein. Det strider mot rettsforfatningen til mange, og det kan man jo forstå. Samtidig så er det er jo litt forskjell på de to. Jensen kan jo... Man skal ha respekt for at domstolen skal dømme, og så videre. Og man har ingen argumenter for å holde Jensen i varetekt. Han satt i varetekt så lenge bevisfaren var til stede. Vi forspiller bevis, det er jo det som er et av hovedargumentene for å sette folk i varetekt. Og så har man, men så har man en paragraf som man kunne ha brukt, som sier at hvis du støter en allmenn rettsoppfatning, så kan du settes i varetekt. Og en ting er at man får gå på frifot når man ikke har fått saken sin prøvd for noen domstol. Det har jo ikke Jensen fått enda. Men disse karer vi snakker om her, de har jo blitt dømt av, som vi snakker om, i tingretten. Og en domstol har faktisk vurdert at de gjorde det her siden. Det skal være fengselsstraffer opp mot da 15-16 år. Og da er jo spørsmålet om man da skal si at da støter en allmenn rettsoppfatning at tunge kriminelle dømmer for mafia
si, ikke sant? Ja, han sitter faktisk på dom nå, faktisk, sånn dom, så han, men, og han har jo erkjent, så han vet jo at han skal ha en lang... Det bare straffutmålinger som han har, ikke sant? Ja, så han... Men så var det riktig at det var på tale om å komme ut, men han var glad for at det ikke skjedde, for at det ble bare rusket opp av alt som hjemme familier, og inn gjennom 2 år igjen, han ville blitt ferdig med det. Han vil starte. Dette harsnettverket inneholder blant annet lageransvarlig, harslageransvarlig, som sto for dette lagret på Røa. Da må vi prøve å skildre litt hva som skjedde for dem. Det var en kjekke tur, men det er noe kjekt å være tilbake igjen i Merida også. Så får vi se om vi finner på noe kjekt, så du kan lage flere videoer. Dere får i hvert fall ha en kjekke dag uansett. God 18. Nå mai, er det torsdag i dag? Ja, det er det vel. Riktig god torsdag. Ja, jeg tar med noen bilder fra en plass som ligger rett med monasterio, midtveis mellom Sevilla og Merida. Hvis du har lyst på virkelig god kaffe når du er ute og kjører, så er det her du får det. Den likte den. Den var fin. Og så var vi hjemme i Merida igjen. Så ha en riktig, riktig god dag. Og velkommen tilbake til videobloggen min. Ja, da sitter vi og venter på landingspilsen. Og så er det jo en tomme stol der da. Og endre han bestilte nettopp øl. Jeg bestilte 4 nettopp, Sigurd. En til hver av oss. Men så sier Henning plutselig at nei, vi er ikke her 4 lenge stykker, så. Vi ble redd av Henning, jeg hadde ikke opptatt deg heller. Jeg tenkte også at ja, bra, 4 stoler, og så. Nei, men det var kjekt så lenge det varte. Jeg håpet at du hadde en kjekke tur med Dreamlineren.